Det finnes egentlig to ideer om hva en nasjonalitet er. En opprinnelig fransk idé, som går på at en nasjon, den består av alle innbyggerne av et territorium, uansett hvilken identitet de har. Og så har vi en tysk idé, som går ut på at alle som har en bestemt identitet, har rett på det samme territoriet. Det er klart at disse ideene kolliderer. Når Putin er alle russeres høye beskytter, og mener har seg rett til å hjelpe russere som bor i Ukraina og i andre nabostater til Russland, så tenker han på den tyske måten. Ukrainerne har all interesse i å tenke på den franske måten, at alle som bor på det territoriet som heter Ukraina, enten de nå er russere eller ukrainere, de hører naturlig hjemme i den ukrainske nasjonalstaten. Men dette med at du har flere måter å forstå hva nasjoner er på, er nok en kilde til konflikt i dagens verden.